Nils Grandelius og Jon Ludvig Hammer. Sæt jer ned. Hvordan gjør du det? Det kan fint, jeg kan. Ja, bygger vi dette? Ja. Prøv at lige at komme en anelse herover. Yes, så kom lige hen, Nils, så vi lige kan se dig også. Yes. Ja, vi har kun været på live 1 i dag. Ja, nej, og der men, fandt, der da fandt, har du gået glip af noget. Ja, der fandt det ikke dig. Nej. Nej. Men jeg har ikke men nu, laget kaos. Nu er on your way back. Prøv lige at stille dem op, brækkerne. Så finder jeg lige, hvor langt skal vi ned her. Jeg har også ikke snakket om det, eller? nu snakker vi ikke mere om det. For jeg spilte en åpningsidé av Nils i dag. Nå? Det er kun spilt én gang tidligere, ikke? Ja. Og det er av Nils. Tre ganger, eller? To ganger? Jeg har spillet det igjen. Har du? Ok, jeg har ikke fulgt med så godt. Nei. Den siste. Ok, hvordan gikk det forrige gang? Jeg forlor det faktisk. Mot hvem da? Mot Tiger. Men jeg fikk klar fordelighet. Er det fra klar fordelighet også? Ja, fra svenske mesterskap. Ja. Ja, som lige er blevet spillet her. Præcis. Ja. Så skal jeg klare det på bedre? Ja. Jeg tænkte, hvis du ville vise nogle varianter, fordi vi, ja, vi kan ikke følge med i hovedet, du ved. Spring C3, løb B4. Ja. Kon C2. D5. Der kunne han også slå med dronningen. Ja, men jeg havde lyst til at prøve en Nils sin idé. Ja. Jeg vurderte at tage med dronningen, men så tænkte jeg, nej, jeg må prøve at få ind dette spring i C6-gene. Ja. For her kan jo vi ikke slå på F6 hvis han vinner. Ja. Så jeg var lidt redd for det. Men han gik til H4. Ja. Og så springer i C6. Det er super teke. Vanligvis har man på spillet bonden frem til C5. Ja. Og så blir det veldig altså, komplisert. Det er det Aronian har spillet. Ja, veldig komplisert. Det er veldig komplisert. Veldig spennende. Men dette er også spennende. Men litt mindre forpliktende. Ja, men det ser sånn litt unaturlig ut å stille den foran bunden. Eller? Ja, men det er en veldig konkret grunn. Ja, det er en konkret grunn. Og det er rett og slett utviklet. Ja. Få virkene i gang fortest mulig. Yes. Så angriper bunden på D4, den må beskyttes. Og så kjører man på G5, løper den tilbake, og så H5. Ja. Og nå fanger man nesten den løperen. Ja. Og her er det viktig at den hesten dekker feltet på E5. Ja. Så den løperen ikke kan gå til H5. Jeg kan godt huske nå at du spillede det her mod 10 og 10. Ja. Så første gang jeg spiller det, så spiller jeg vidt H4. Ja. Men då blir ju löparen på G3 ännu svagare, så kan man angripa den med springa E4. Ah. Ja, för man spelar självklart inte G4 så... Nej, precis, utan man vill ju öppna ställningen där. Ja, okej, långt. Ja. Tiger spelade löparen på B4. Ja. Med idén att kunna ställa löparen på E4 med nästa. Ja, ja. Och så gjorde jag H4, löparen på E5. Och så kort och kort. Selvom du har spelat bönorna fram? Precis. Ja. Så idén är ju igen att jag hotar att ta för det är ingen bindning längre. Nej. Och så om man för exempel slår på C6 eller på F6 så får jag en väldigt snabb utveckling. Ja, alla brickorna kommer ut. Precis. Så han har inte riktigt bra angrepp på min kungställning. Ja. Så får man bra motspel. Ja. Men låt oss se vad han gjorde idag. Ja, för att här var det alternativ nummer 3. F3. Och det är ju väldigt konkret på att hindra alla idéerna med hästen fram till E4. Det ser vel også meget fornuftigt ud sådan. Ja, jeg synes det. Jeg skal ikke afsløre for mye, men jeg kan sige sådan, at det er hovedvarianten. Ja, okay. Men der er ikke hovedvarianten til Nils. Vi er kun 15 mennesker. Computeren liker ikke så godt. Nej, okay. Men jeg tror computeren er lidt undervurderet i hvits stemning. Så jeg spilte dronning E7. Ja. Og det har en veldig konkret trussel på bonden på E3, men også bonden på D4. Nå, no, ja. Fordi vi har skapt en bindning i E1, ja. Og kongen F2 ville jo gjerne spille, men så var det denne løperen igjen. Ja, ta den på den. Så... Dame D2. Ja, Dame D2 ble spilt.
Men jeg tror det litt for tregt. Jeg lurer på om han kanskje skal rokere. Ok. Offre den bonden. Med skakk. Med skakk. Det kan man virkelig. Jeg husker ikke. Nei? Jeg husker ikke. Man kan lære, men jeg tror man kan offre faktisk. Ja, så spiller man konge B1. Konge B1, og så snabbt tårn E1. Ja. Ja, men to er tårn E1, der er jo løberen på G3 og så videre. Præcis. Så, ja. Men det hænger jo her på D4 også. Ja. Og på C7. Det er veldig, veldig kompliceret. Veldig kompliceret. Veldig kompliceret. Men det gjør han ikke. Han spilte dronning D2, som dekker begge truslene. Ja. Men problemet hans nå er, hvis han kunne få ett trekk til. Ja. Hvis han kunne spilt noe sånt som H4, ja. Så står jeg, tror jeg, veldig dårlig. Ja. Fordi at han med bonden på F3, så hindrer han hesten min å komme opp til E4. Fordi jeg har spilt hesten til C6, så har jeg ingen innflytelse på sentrum. Fordi jeg har ikke brukt bønnen. Men det med D2, det ser jo fornuftig ut, når man lige kigger det. Ja, uten tvil. Det ser fornuftig ut. Men jeg har en veldig konkret plan. Ja. Jeg spiller H4, ja. Og så G4. Løber F2 og G4, hold da op. Ja. Så først og fremst så hindrer jeg han i å på en måte beholde strukturen med bonden på F3. Ja. Hvis han nå spiller H3, så er løperen. Ja, det er ikke godt. Nei. Så hva skal han gjøre da? Han rokerte. Og omtrent uansett hvilket trekk han hadde spilt, så spiller jeg H3. Oi. Ja. Og på den måten så klarer jeg å bryte opp bondestillingen, ja. Og så får jeg tilgang til dette E4. Så han på klassisk manier med H3. Ja. Men det er helt utroligt, at du kan tillade dig at flytte bønderne så mange gange. Jamen se her da, 1, 2, 3, ja. Som ikke er utviklet. Og jeg har bare 2. Yes. Så på en måte dette springetekket er jo med på å få brikken i gang da. Jeg får ikke sentrums... bønnene i sentrum, men jeg får rask utvikling, så får jeg tid til å gjøre andre ting. Ja. Her bruker på det. Men her tror jeg dit er veldig, veldig stor trevlig. Ja. Fordi at på en eller annen måte så kommer jeg til å se denne, så slår jeg den, og så får jeg tilgang på E4. Så han går ut av en potensiell binding. Er bindingen igjen, ja. Ja, potensiell binding, yes. Og så fant jeg ut at her er det bare å slå. Slå tilbake. Og så tar jeg på C3 også. Ja. Jeg gir bort denne løperen. Men det er rett og slett fordi at hvis han hadde på en eller annen måte... Denne løperen min gjorde ikke så mye da. Nei. Og nå får han en vanskelig avgjørelse. Hvis han tar med dronningen, så kommer det veldig fort en hest inn på E4. Ja. Som gjør veldig vondt. Han tok med bonden. Ja. Og da ser vi også kongen. Ja. Og svagt spill på C4. Ikke sant? Yes. Det kommer vi til å se i avslutningen. Nå, ok. Så jeg tar på F3. Han tok med løperen for å opprettholde med kontroll over E4. Men da kommer han opp i G4. Ja. Veldig klassisk bytte av. Man kan jo se at de hvide felter i den hvide stilling er frygtelig svage nå. Ja. Og veldig konkret hele veien så har strategien vært på å få vekk de hvite bønnene på hvite felter, og deretter få vekk løperen som fortsatt har litt kontroll over dette feltet. Og derfor er det også naturlig at du bytter den hvidfeltede løber. Ja. Ja. Hva spørte han nå? Jo, han spørte konge B2. Ja. Fordi at, da klarte han å hindre at jeg fikk spørt dronning A3 sjakk. Men på den anden side, når springeren kommer til C4. Ja, det er kostnaden. Ja. Men inntil videre så kan ikke den springeren komme dit, fordi at han har en sjakk. Ja, så det tror jeg jo ikke. Så jeg fant ut at jeg vil rokere, ja. Og så i neste trekk spiller springeren til A5. Det er ikke så lett å vite og forsterke stillingen heller. Nei. Altså her kunne han kunne slått på G4 og spilt gjennom F5 sjakk. Altså, ja. Så dronning E6, noe sånt her. Ja. Men problemet da er at han mister en bonde. Ja, på H2 eller hva? Nå nei, den på H2. Ja, han spiller nok den. Ja. Ja. Så han mister den. Og så i tillegg så tror jeg hadde egentlig tenkt å spille sånn. Ja. Fordi at det haster ikke. Han klarer ikke å forsvare med bøndene sine. Og så det vi har tenkt på sånn og sånn.
Okay. Rett og slett si at de bønnene får du beholde. Ja. Jeg skal ha dominasjon. Det er sånn at du også bare slår og spiller springeren. Ja. Og så tenkte jeg kanskje han skal springe. Ja. Så blir svart stående med kvalitet. Ja, ja. Så det kunne skjedd. Og det var nok bedre enn det som, som faktisk går. Skjedde. Ja. Men fortsatt ganske trist for hvit. Fordi at det han gjorde i stedet for, det var springer E2. Ja. Og det er veldig fancy. Ja, fancy, ja. Fancy er ikke alltid godt. Nei. Fordi at det jeg fant ut nå var at jeg bare slår den. Ja. Fordi at det som skjer da er at jeg tvinger dronningen hans ja. Vekk fra forsvaret av kongen. Ja. Og nå er jeg klar. Nå springer jeg E5 klar. Springer A5. Ja. Ja, nå er det bare å sette hestene i midten, og så i tillegg, som om det ikke var vondt nok, så har jeg et tårn ja. Som kommer rundt her. Han spilte konge A1, ja. Så gikk jeg inn med hesten. Han spilte H4, ja. Og her har jeg muligheten, hvis jeg ønsker, til å spille dronning A3. Han må dekke opp med tårnet, og så kan jeg få gaffelen. Nei, den henger der, ja. Så det var ikke mulig. Men flere ganger så hadde jeg denne muligheten til å komme ned hit ja. Og vinne en kvalitet. Men jeg var ikke interessert i det. Men det der H4, hva er det? Det er for et tag. Tornet skal vel oppe, eller? Ja, ja ok. Han har litt problemer med alternativene. Ja. Fordi, altså, det kan være jeg bare skal ta den, hvis han gjør det. Ja, ja. Du har jo stadig god brekker tilbage, jo. Ja. Så han har ettersett... Veldig mange dårlige bikker. Ja. Men H4? H4 springer E4. Så spilte han løperen tilbake. Og nå, ja, det var også kludet. Nå kommer tårnet. Ja. Tårn H2 prøver å bruke tårnet langs andre raden. Og her kommer tårnet A3. Det tror jeg mat. Det tror jeg mat. Og hvis tårn B1, så bare fortsatt mulighet til å spille springer D2, det er ikke jeg interessert i, bare spille tårn B6. Ok. Få vekk den forsvarsviken, og så blir det matt veldig. Ja. Så i stedet for så spilte han svinger C1, og det var jeg veldig glad for, fordi at da tror jeg dette blir en kjempekandidat til en skjønnhetspremien. Jeg gav deg jo sist da. Ja. Og du ga meg den siste år, og da spilte jeg også springer C6 ja. I den samme strukturen, ja. Og kjørte på med G5 og, ja. Og så videre. Og jeg har vært med Jacob Høyer, og nå gjentar jeg bedriften, håper jeg. Vi får se. Kommer hit for å lobbyere. Bare passe på at du er oppmerksom på... Ja, jeg tror jeg er veldig oppmerksom. Springer D2. Ja. Det er et spært trekk der. Ja. Tre muligheter. Hvis han tar med det tårnet, så er det dronning tar C1 matt. Ja. Så det går ikke. Hvis han tar med løperen, så er det dronning B2 yes. matt. Yes. Og hvis han tar med det siste tårnet, som var det han gjorde, så kommer dronning tar C3. Ja. Og så tårnet i veien for løperen. Og etter konge B1, så jeg springer A3. Men det fikk... Så gav han opp? Ja, det var litt synd. Nei. Altså, man skal jo ikke gi opp trækket før matten. Der skal man jo spille lidt til, der er mat. Men okay. Ja, jeg mener det. Men vi siger bare, at det endte sådan der. Ja. Der er ikke nogen, der finder ud af noget. Nej. Det var jo flot. Ja. Jeg kan godt forstå, at du er i humør. Ja. Snart det kommer til. Og så må jeg takke Nils for ideen. Ja, Nils. Selv om det ikke har fungert så godt for ham.